Velkommen til ny episode. Nå vi inne i episode 3 av Even Colony. Det siste som skjedde i forrige episode var at Eldar bygde en oppgradert vannpumpa og fikk bygd en immigrasjonssenter. Da tenker jeg vi bare kjører i gang med neste mission, og så ser vi hva de ønsker at de skal bygge da. Det bråker fortsatt godt på PlayStation. Jeg sitter alene på kontoret, og jeg bruker Eldar sin PlayStation til å spille på, så det er derfor det fortsatt bråker bra. Her får vi oppdrag om å øke antall befolkning til 50. Der har vi fortsatt det er fortsatt et godt stykke igjen. Vi mangler 28. Tenker det bare vil gå jevnt og trutt mens vi går videre på neste oppdrag. I'd like to recommend that you increase the amount of habitat, altså en ny plass der de nye landsmennene kommer. Da tar vi turen inn på bygningsmenyen og ser på der de outpostene vi har bygd tidligere. Ser du habitatet? Er plass til flere innbyggere. Plass til 36 imot outposten som er 16. Legger vi merke til de grønne pilene på skjermen. Der arbeidsplassene, der de vil fordele arbeidsplassene fra det habitatet vi bygger. Tenker det er lurt å bygge den sentralt, sånn at den får fordelt arbeidsplassene ut på de forskjellige områdene. Tenker vi bare bygger den ved siden av de andre outpostene der. Så vil det ta litt tid, så da kan vi speede opp tida litt, mens vi ser at dronen jobber med å bygge. Relativt raske nå. Ser vi fortsatt at maten går jevnt og trutt oppover. Bygninga, eller det vannprosenten, går jo noe ned, men mindre enn vi så i forrige episode. Vi får et nytt oppdrag. Fortsatt med å øke innbyggertallet til 50. Her får vi beskjed om at vi må bygge en ny vifte til lufta. Da ser vi at vi får enda mer av vannmelon og de byggesteinene vi trenger for å bygge videre i episoderne. Er vi inn og finner... kan vi gå ut igjen hvis vi lurer på hvor vi finner tingene hen. Ser du nederst i teksten at du finner den på Air Manage Structure. Hvis det er litt vanskelig å finne fram på menyen i spillet. Så har du der airfilter som jeg allerede har. Så bygger vi en intake fan. Ser du de pilene som på de områdene som det arbeider på. Hvor på en måte oksygen går nedover. Her vi produserer mye strøm vil det jo være... stor utslipp av gasser og sånn, som gjør at det kan være lurt å bygge de rundt om de områdene der. Ser vi for å få plass til arbeideren der. Mulig vi setter han bare der nå midt i byen. Så kan vi heller flytte han hvis vi ønsker det senere. Kan vi jo se at lagringskapasiteten fortsatt ikke er noe problem, så den trenger vi ikke å oppgradere noe mer. Vi har nok å gå på der. Der er vi allerede ferdig med vifta, så da kan vi egentlig gå videre rett på neste oppdrag. Der kommer vi til det vi snakket om i forrige episode, eller i første episode, med å kunne bygge og selge de tingene vi enten får med belønninger for oppdrag, eller de vi lager på farmen. Ser vi at det går over i vinterlandskap, som vi vil merke på at maten går nedover nå og ikke oppover som den pleier. Så er det jo litt vanskelig å finne fram til hvor vi skal finne alle tingene den, så ser vi på Spaceport Buildings i menyen. Så er det bare å finne den. Det er kanskje ikke meg som er mest
dreven i den menyen her. Ettersom han er litt vanskelig å finne ut. Skal vi se, så er det bare det å finne han. Der vet du, har vi Ship of Vehicles. Der fant vi Trading Hub'en som sender av gårde til andre planeter med de ressursene vi velger å selge. Der velger vi å sette den bak den, den andre dronestasjonen som vi bygde her, der de vil hente inn nye landsmenn. Her ser vi at vi har fått økt populasjonen til 25, altså med 3 nye. Her ser vi jo en beskjed vi får på det oppe på skjermen. At vi har fått opp faktisk 5 nye nå da, så da er vi oppe i 30. Da mangler vi 20 for å nå målet med 50. Ser du jo at snart vinterperioden begynner å bli ferdig. Det er da en liten form for kalender vi ser nederst i venstre hjørne. Kan vi jo få hentet frem de belønningene vi får for oppdragene vi har klart. Får vi litt mer meloner etter vi har klart det som å farme 100 meloner. Eller og ser vi at vi får belønning for den trading hub'en som vi just lagde. Vi kan egentlig ta litt rolig og kikke litt ut og se om det er noe som har skjedd. Av og til vil du se at det er noen dyr som begynner å nærme seg, eller noen form for vesen som nærmer seg. Det ser det for seg ganske rolig ut. Så da kan vi egentlig bare gå videre på neste oppdrag. Her sier jeg jo at vi får beskjed om å oppgradere den generatoren som vi får strøm ifra ettersom vi begynner å nærme oss maksen på den strømkapasiteten vi har. Så da kan det være en lur ting å gjøre. Trykker inn på den, går videre og ser oppgraderer den sånn at vi øker den med 60 nye, så er vi oppe i 220. Skal vi være når den blir ferdig. Ser du at de holder på å oppgradere den litt. Du ser at den blir større. Og der er vi oppe i 204. Har vi fått noe beskjed om at nå kan vi at ikke vi har noen kontrakter tilgjengelig med hvor vi vil selge produktene våre. Kan vi ta en kjapp titt på. Ser vi jo der kan vi åpne trading-menyen for å se hva vi skal eksportere og hva vi får i belønning for det vi eksporterer. Det er kanskje lurt å eksportere meloner ettersom det er det eneste vi farmer. Det kan det være lurt å kanskje oppgradere farmene litt etter hvert for å kunne eksportere mer ettersom meloner er den eneste matressursen vi har. Vi kjører på litt eksportering av meloner sånn at det skipet, det grønne skipet her kan fly av gårde. Så tenker jeg at dette er det siste vi gjør før vi gir oss for denne episoden. Kan vi se om vi får se at skipet letter. Og der er skipet gårde til å kjøre meloner til en ny planet eller et nytt sted på denne planeten her. Da tenker jeg bare at vi gir oss denne episoden. Så kan du huske å abonner og like. Og gjerne kommentere hvis det er noe du vil se mer av i denne serien. Eller om du vil ha noen ting å komme med på hva vi kan bygge eller hva vi kan gjøre bedre. Så må du huske å inn og sjekke på nettsida nord-noob.no. Der kan vi også se videre på anmeldelser av spill som kommer fremover. Og bare ting som kommer av reviews og unboxinger. Da ses vi bare i neste episode.